Nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til klosterkirken på Utstein. Folk har søkt til denne plassen helt siden 1200-tallet. Her var augustinerklosteret som utviste stor gjestfrihet og som kunne gi boklig lærdom lenge før skoler fantes. Her søker også mennesker i dag på pilgrimsveien mellom Egersund og Nidaros. Utstein kloster skole er bygd om til pilgrimsgarden, og klosterkirken åpner dørene for pilgrimer. Her kan vi høre evangeliet forkynt. Jesus sier, «Den som kommer til meg, vil jeg aldri støte bort.» Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.